Velkommen til familien Borg. Her bor fosterforeldrene Borgny og Borgar. Og så har de fått et lite fosterbarn, nemlig lille Odin på 4 år. Det Grete Johansens første besøk I fosterhjemmet, og det nærmer seg jul. Ja, hei! Hvordan går det med dere alle sammen? Åh, det går så fint! Vet du, det har gått fint fra dag 1, og vi koser oss hele tiden. Han så snill! Åh, og nå det snart jul, og vi gleder oss, og vi har snakket så mye om jula. Og så har vi så mye tradisjoner, vet du, og det er juleselskap, og vi skal ha heimfolk hit, og så skal det ned på Grindahuset, vet du, så skal det være sånn jultrefest. Og det gleder vi oss sånn til. Mm. Yes. Ja vel, sier du ikke det? Fortell litt mer om jula. Ja, vi har jo egentlig startet allerede da, vet du. Vi har hatt sånn juleverksted med de ungene rett borte I gata her, for det var så koselig. Han må jo få treffe andre unger, og da hadde han med søskenbarna sine, og tanta da, mammaen til søskenbarna, og så var det med en annen gutt som bor på nabogården litt lenger borte her, og så samlet vi alle sammen, vet du, og så klippet vi og limet I mange timer. Gikk så fint ut, og han tar imot alle sammen, og altså, han så god! Han så god, altså! Så det har vi nå startet med, da, og så har vi jo den juletrefesten. Og det bruker alle bygda møtes, vet du, og det så artig. Ungene færre har springt hullet rundt juletreet, da, vet du. Og så kommer det jo nisse, og det så artig, og da alle sammen samlet, og alle synes jo han så god. Ok, men du Borgny, ja? Hvordan det her for Odin da? Hvordan har han det når han på juleverste? Vet du, han så blid, og han færre rundt imellom oss, vet du. Og han snakker med alle, og så så glad I å gi klem. Han så glad I å gi klem. Det han, ja. Ja, jeg ser det. Hvor kom en Odin og satt seg I fanget mitt da? Ja, han liker deg veldig godt, ikke? Vi har snakket om at du skulle komme, og han liker deg så godt. Ja, det kanskje bare første gangen han treffer deg, men han liker alle han. Hei, Odin. Ja, vel. Så lenge siden vi traff hverandre for første gang. Og nå skal jo du bo her, så jeg tenker at du skal gå og sette deg sammen med Borgny og Borgar her. Så kan de passe godt på deg. Og så kan jeg sitte her, og så kan vi snakke sammen. Ok? Borgny og Borgar, kan dere si noen ting om hvordan det har vært for Odin etter at han har vært sammen med mange andre folk? For eksempel et juleverksted. Ja, jeg tenker, eller vi tenker, eller vi har snakket litt om det da, at han noe litt sånn urolig, altså jeg tenker I forhold til dem som vi har hatt før da, altså våre egne, de var kanskje litt mer rolige. Ja, han kan se litt barneteve da, han kan være litt rolig under barneteve, og så kan han søve litt urolig, eller han søver egentlig ganske urolig da. Våkner mye, og så bruker vi lang tid da, på å få han til å ro seg om kvelden, sånn at han får til så. Men det jo ikke så uvanlig, da, tenker jeg. Han jo på en måte, han så med, og han enda så god og så glad. Da. Så ja. Mm. Ja, jeg hører at Odin har en del å tenke på. Jeg lurer på det, Borgny og Borgar, om Odin og Borgar kan finne på noe annet. Og legge seg med noen ting, så kan jeg og du snakke sammen om det her med. Ok, kom nå. Du vet, nå gikk jo dem ut og leket seg, sant? Men han ikke så veldig god på å leke seg, så jeg lurer på om han ikke vant det. Jeg tror han har sett mye på TV, altså sånn nettbrett og sånn. Så vet du, og så kjeder han seg. Vi opplever at han kjeder seg. Altså, det noe med dere lekinga, at han går litt mye rundt det på en måte. Jeg klarer ikke å finne på noe selv, da. Så jeg snakket med barnehagen rett bort der. Jeg tenker at nå det på tide at han starter barnehagen. Han har sånn behov for å treffe andre unger. Går ikke an ut og bare gå I med oss. Det blir alt for kjedelig, dette. Ok. Jeg lurer på det, Borgny, men jeg kan fortelle deg litt om hvordan vi jobber med unger som nettopp har flyttet inn I et nytt fosterhjem. Skal jeg fortelle deg litt om det? Ja, gjør det. Fordi at det vi ser at
unger trenger ganske lang tid på å bli rolig og finne plassen sin. Og at veldig mange av de ungene som har flyttet i fosterhjem, sånn som Nordin, har bodd veldig mange andre plasser først. Og derfor så har han stort behov for å bli godt kjent med dere, og bare dere til å begynne med. Mm. Hvis det veldig mange andre ting som skjer, så blir han veldig stresset. Og det da han flakker rundt, vet du. Ja, så kan det nesten skje ut som en kjede seg. Han gjør egentlig ikke det. Han er bare veldig urolig. Det det som skjer. Ja, så du tenker det, ja, kanskje det. Ja, for jeg ser jo at vi hadde jo også helt i starten, så var det ikke så mye som skjedde egentlig, nei. Mm. Nei, kanskje, ja, for etter det juleselskapet så vi nesten ikke den natta etter, vet du. Ja, for det veldig mange ting de skal tenke på og prøve å forstå, ikke sant? Så det at det skjer minst mulig, gjør at de blir enda mer rolig og kan bli trygg på dere aller, aller først. Det er det han trenger. Det er det, ja. Jeg blir litt sånn bekymret, vet du, fordi jeg tenker at han må kjede seg, men hun synes det er fint å være her. Mm. Ja, han kjeder seg ikke, og hvis det skjer som han kjeder seg, så er det egentlig et godt tegn. Det betyr at han er rolig, og har lyst til å være sånn med deg. Aller først, og bli kjent med deg. Ja, tror du at han vil det, altså? Tror du at han vil være med oss? Ja, og tenkte han har mistet mammaen og pappaen sin flere ganger. Han skal få en ny mamma og pappa. Da trenger han å bli godt kjent med dem, og bare dem til å bli med. Vet du, jeg tenkte på, jeg synes det var litt rart, for han kalte meg mamma med en gang, vet du. Mm. Men sammen han kom inn døra her, så, men så var det, jeg synes det var veldig søtt også da, at han gjorde det. Mm. Mm. Og han er, sånn som vi kjenner den Odi, det er jo det at, han er jo litt sånn, du så jo han kom og satt seg i fanget mitt da. Ja. Ikke sant? Ja. Han er veldig raskt å ta kontakt med andre, og like andre veldig fort. Det vi vet noen ting om er at, og det er en av grunnene til at det om å gjøre å leve et veldig rolig og litt sånn skjermet liv, som gjør at han slipper å gjøre det. Sånn at han bare kan ha kontakt med deg, og for eksempel, eller Morgana. Sånn at han ikke fær rundt til hvem som helst. Og ja, Borgny, nå når vi har snakket litt sammen, hva tenker du nå om det juleselskapet? Det er jo en tradisjon, vet du. Det er jo en tradisjon, men jeg tenker at vi kan jo få det veldig koselig vi hjemme her også, da. Mm. Altså bare vi, for vi har jo snakket om mye vi skal gjøre, men jeg tenker, sånn baking og sånn, det er jo sånn som vi kan gjøre sammen, for jeg ser jo at den liker å være og holde på sammen, altså jeg tenker at vi kan jo få gjort mye. Mm. Og så kanskje han får det litt rolig, for Borgar han har nevnt det, at han synes han var veldig urolig da. Mm. Men jeg har nå tenkt at det er nå sikkert litt sånn i forhold til at han har vært mange plasser, folk er noe forskjellige da, en Borgar, vet du, han er nå så rolig da. Mm. Han liker noe å sunne med sine ting da, han sier noe kanskje ikke så mye da, men han sa det, altså han sa det. Ja, men det høres ut som at dere prater om det også. Det er så fint at dere tenker på det her og snakker sammen om det. Mm. Ja, vi vet at han har lagt seg selv, men det tar jo lang tid, og man er jo litt sliten etterpå da. Men vi bruker å snakke sammen, det ja, han, som sagt, han sier ikke så mye, men det han sier da, det er ofte er jo ganske smart, han er en smart mann selv. Mm. Men du Borgny, hva tror du familien din sier hvis du sier at det ikke blir noe juleselskap? Åh, nei, altså det... Ja, for det kan være kanskje en kanskje skal vi øve oss litt på hva du kan si? Ja, de har jo et demang som... De ringer jo, vet du, og spør, og... De har jo så lyst, vet du, for vi har jo ventet på å bli fosterhjem så lenge, og vi har noe snakket om det. Mm. Han er jo på en måte så ønsket fra alle. Og det er jo så fint at han er det, og det kommer til å bli en så stor glede for ham etter hvert. Mm. Men hva kan du si til dem? Helt konkret, tror du? Nei, jeg tenker, må man bare si det sånn som det er da? At han
jeg trenger å være med oss først, for at, ja, han kjenner jo ikke oss så godt, da. Egentlig, altså, han, egentlig så gjør han jo ikke, altså, tenker jeg at egentlig så, når jeg tenker meg om, vi kjenner jo kanskje ikke han så veldig godt heller, da. Skulle jo egentlig ønske at han torsa si mot oss litt mer, da. Ja, jeg synes nå at det, skulle ønske at kanskje, jeg vet ikke om vi liksom har sett hvem han egentlig er, da. Ja, så det du sier da, det at det, han trenger at det litt rolig nå, og at dere må bli ekstra godt kjent med ham, og at han skal bli ekstra godt kjent med dere, og derfor så skal dere være litt folke selv. Det det du tenker du kan si. Ja, jeg tenker, det kommer jo flere juler da, vet du. Det kommer flere, det blir noe bare dår til neste gang da, da kan man gjøre det, synes vi brukt. Det kan man jo si også da, vet du, at det ble noe sånn i år da. Det ble sånn i år, det litt spesielt å være, altså neste år så... Så blir det sikkert greit. Tror du ikke det blir greit til neste år, da? Kanskje, tror du kanskje vi kan gjøre det som vanlig til neste år, eller? Det vet vi faktisk ingenting om. Det må vi følge med på hvordan det går med Nodin. Det faktisk hvordan det går med han som avgjør hvordan det blir neste år. For noen unger så går det kjempefint, mens andre unger bruker lang, lang tid på det her. Men hvis han jobber veldig godt nå i starten, så kan det være at det går fint neste år. Veileder Grete har dratt, og julen nærmer seg. Dagene går, og nå kommer familien på besøk. Jeg skal besøke Odin, jeg skal besøke Odin, mitt nye søskenbarn. Vi må jo få se gutten. Odin, Odin, Odin. Vi har med pakke også. Odin, Odin. Hvor er Odin? Hvor er Odin? Hallo, hallo. Hallo. Ja, det er veldig koselig å se dere over der. Nei, det var så koselig å se dere, men vet dere... Hvor er Odin? Vet dere, i år... Odin! Så er det nå blitt sånn at vi har nå bort i en til. Så jeg tar en Odin enda å komme til oss, men det er gått så kort tid. Det er gått så veldig kort tid. Hva er det du sier? Odin! Ja, vi trenger tid for å bli godt kjent. Og Odin, han kan helse på dere en annen gang. Det blir litt mye. Jeg vil være Odin nå! Det blir for mye til oss, og det blir for mye til Odin. For mye? Jeg har hatt fire barn selv, jeg har for mye, for mye. Ja, men Odin, han trenger at vi, bare vi inne her, er sammen nå. Bare oss i familien, og jeg beklager at det ble sånn i år, men det er sånn vi har bestemt det. Vi har med pakke da. Ja, jeg kan godt ta imot pakken og si at det er veldig snilt at dere har med pakka. Han kan få pakken, men dere får ikke treffe den riktig ennå. Odin, søskebarn mitt! Bare litt da. Nei, nå blir det sånn som vi har bestemt, og jeg beklager. Og dere kan få med her baka julekaker, sånn dere kan få med hjem da, sånn at det blir bra. Åh, jeg møter Odin! Når får vi se han da? Vet du, vi vet ikke ennå. Vi må se litt, men dere skal få se noe. Ikke så mange på en gang, tenker jeg. Men når vi er klare, og når Odin er klar, så skal vi få treffe han. Han er så god, dere aner ikke han er så god, men vi trenger den her tiden for oss selv nå. Nei, men Borgny, det er skuffende for oss, men jeg forstår det. Takk, takk. Tusen takk. Ja, nå må dere gå. Høy, hva for en lampe?